Jeg vil takke for en veldig god og interessant debatt. Og dette spørsmålet her er jo bare en av de veldig store utfordringene vi står overfor i arbeidet for å få et bedre barnevern. Og det er jo sånn at økningen i antall barn som fikk hjelp av barnevernet har vært på over 50% de 10 siste årene. Det er mye. Rundt 3% av alle barn i landet mottar i dag hjelp fra barnevernet, og med en økning i behovet for barnevern på nivå med det vi har hatt de 2 siste årene, så vil vi bare om 8 år ha doblet antallet barn som har behov for barnevern. Og det sier oss litt om de enorme utfordringene vi står overfor på det feltet her. Samtidig med denne økningen så ser vi at allerede i dag så er det alt for mange barn som lider under omsorgssvikt. Det er alt for mange barn som opplever at sakene blir henlagt, at man ikke blir hjulpet. Vi ser at dessverre så er det sånn at barns menneskerettigheter i barnevernet det brytes hver eneste dag, fordi barns stemme er så fraværende, og barns rettigheter og innflytelse over egen hverdag ofte er helt fraværende. Og da må det være lov for opposisjonen i Stortinget å påpeke at det er behov for endringer, og påpeke at det må skje handling. For det er tross alt den samme regjeringen som snart har styrt barnevernet i snart 8 år, uten at noen av de endringene er gjort mye for å endre. Høyre lover at vi skal være veldig konstruktive, men vi lover også at vi kommer til å være like utålmodige for å hjelpe alle de ungene som ikke har det bra. Og så håper jeg også da at regjeringspartiene tåler å bli stilt krav til, at regjeringspartiene tåler at det blir stilt spørsmål ved en del av dagens praksis, at vi kan ha en god debatt i Stortinget uten at regjeringspartiene går til forsvar, men at man kan møtes i en god debatt der vi respekterer at alle vi som er opptatt av barnevern har et mål for øye, og det er å gi ungene en bedre hverdag. Så jeg håper at det som skal komme ut av det her er til hjelp for alle de ungene som i dag trenger det beste av det norsk barnevern kan gi dem.